celebration her nå, kom igjen. Gitt å drekke mye melk, tok skit og gutt. Plass i PUBG. Ja, vær så god. Andreplass i PUBG og 800 kroner i guide. Ja, vi har tredjeplass nå. I PUBG, hvem Oluski? Nei. Da fortsetter vi videre. Førsteplass i PUBG. Fosen nederlag. Gratulerer. Da fortsetter vi videre. Da er det Rocket League. Andreplass, Rissa Tigers. Da fortsetter vi videre. Førsteplassen i Rocket League, Polon e-sport. Sjekk på 1000 kroner. Attraksjons, Counter-Strike. Da er vi av GBO. For tredjeplass. Heftig fight og en sjekk på 2000 kroner. Andreplassen, Fedora Tippers! Her skal vi utdeles sjekk på 5000 kroner for andreplassen. Vær så god! Stor applaus! Da, førsteplassen, taktikk i stand. Hvorfor teamer det? Vær så god, teamer da! Stor applaus da for taktikk i stand! Stor applaus for alle deltakere, og tusen takk for alt!